Hei, Daniel. Er du på telefonen din igjen? Nei, jeg er ikke det. Hva er det du driver med, da? Hei. Jeg lurte om du hadde lyst til å gå på kino med meg. Jeg liker det. Jeg har lyst til å bli kjent med deg. Kanskje. Jeg vet ikke. Men jeg mener bare som venner, altså. Det passer det for deg? Så har du lyst til å gå på kino. Går det bra? Nei, det går ikke bra. Som alle forventer at jeg skal si at det går bra.